Det slo meg som når jeg var journalist, at når jeg møtte B-folkene, de som var nesten helt på toppen, innen et felt, så var de ofte ganske kjipe. Mm. Ja, de var arrogante, og hvorfor liksom, skjønner du ikke, ikke sant? Mm. Men hvis, når du møtte de virkelige enerne, da, det var rause folk. Mm. Ikke sant? Og så som lyttet og hørte på deg. Det er tilbake til Jonas Gahr Støre, ikke sant? Han jo god på det. Mm. Ikke sant? Det derfor alle journalister elsker Jonas Gahr Støre. For at han er så smart at han får journalistene til å føle seg vel. Og mesteren der var jo Einar Førde. Mm. Ikke sant? Alle journalistene visste jo alt greiene han holdt på med. De gadde ikke skrive det, ikke sant? For de likte jo Einar Førde. Ja, han spilte. Hva var det han holdt på med? Altså, det var jo alkohol og damer. Damehistorier. Ja. Ikke sant? Så han... og det er jo sånn som er morsomt, sånn, apropos MeToo, er jo hvilken grad Trond Giske gikk inn i en tradisjon her. Mm. Ikke sant? Det er klart at når han går inn i Arbeiderpartiet, alle sitter og prater om det, hva slags vanvittig fittetyv Einar Førde var da. Mm. Og så kommer da Trond Giske, ikke sant, den pianospillende ingeniørsønnen som ikke ser ut. Mm. Sikkert, ikke sant? Altså aldri, og så plutselig så er han i en posisjon med makt og oppmerksomhet, og det går helt til rundt for han. Jeg husker jeg var 18 år. Ja. Så snakket jentene om sånn politiker som Trond Giske. Ikke sant? Og det her var i år 2000 akkurat. Ja. Så det var han, da var han på minne. Ikke sant? Og han er jo også for en romanforfatter, sånn fascinerende skikkelse. Ja, definitivt. Men vil du si at han er et politisk geni? Altså, eller vil du si at han, det var kanskje å dra litt veldig hardt i, men vil du si at han behersker det politiske spillet veldig godt, kanskje bedre enn de aller fleste. Ja, nei, jeg tror han er veldig intelligent. Jeg tror han er ordentlig intelligent. Og kan tenke langsiktig og jobbe, og så har han ekstremt ambisiøs, tror jeg. Mm. Jeg bare intervjuet ham en gang. Og så tror jeg han er en ordentlig sånn luring da, så du så jo nå med denne MeToo hvordan han har en vennekrets som slår til de grader ring rundt ham. Mm. Og holder ham oppe, og i tillegg så har han jo da denne nydelige, perfekte kona som går i krigen for ham. Ja. Ikke sant? Altså det bokstavlig talt. Ja, altså det forsvarsskriftet hennes, ikke sant? Det er jo helt det er jo helt imponerende. Og så har han også klart å slutte seg, liksom, måten han nå roser Støre på, og prøver det, ikke sant? Så fyren liksom jobber seg frem. Mm. Og jeg tror jo at hvis Arbeiderpartiet taper neste valg, da, ja, mot formodning, så kommer han til å være lederkandidat. Det tror jeg også. Ja. At han, og det hadde jeg aldri trodd at han skulle klare det. Og derfor, det er jo genialt å være. Men samtidig så skal jeg si som i MeToo, ikke sant? Det som man dokumenterte var jo at Giske var en gris. Mm. Ikke sant? Giske prøvde seg å maste. Det var jo et volymspørsmål der, var det ikke det? Bare at det var så ekstremt pågående, og kanskje liksom makt. Og pågående, og ja, og han presset, og han låste en dør, men ikke sant? Han låste jo tross alt opp da. Mm. Så når DN gikk, de sa at liksom, hvem er Norges Harvey Weinstein? Mm. Ikke sant? Og det er jo ikke Trond Giske. Altså, Harvey Weinstein var en voldtektsmann som har gjort mye, mye drøyere ting enn Trond Giske. Altså, han gjorde det for tjenester. Ja, altså, på en måte, han fikk jo med seg skuespillere. Ja, ja, han presset de til tjenester. Presset, men Giske har jo bare vært glad i damer, så vidt jeg har fått med. Da. Ja, altså, han har vært Giske, altså, bare, det kommer ut å lide for. Bare litt av det her, da. Altså, Giske har vært innpåsliten, ikke sant? Mm. Og presset, og mot da kvinner som er i en underordnet posisjon. Mm. Men han er ikke Harvey Weinstein. Men igjen, der er jo den der med at da klikker jo folk ikke vinkel, ikke sant? Det å si det, at Giske er liksom, at Giske er åpenbart ikke en gentleman, men at han ikke er Harvey Weinstein, så klikker jo folk. Ja, er med Bill Clinton, liksom. Ja, Bill Clinton er en sånn god sammenligning, sannsynligvis. Ja.
Og så dro mye damer. Jeg tror det jo de antyda det i en eller annen film om Bill Clinton også. Med, men Bill Clinton har jo litt sånn, det sånn, der er jo det Støre, ikke sant? Støre går det jo ingen damehistorier om. Mm. Støre er fri, det er liksom, det er Jonas, og det er Marit, og det liksom skriver hun fint om i ene biografien om Jonas Gahr Støre, så står det beskrevet første gangen Marit ser Jonas, og da er han 13 år og står på en eller annen, og samler inn noen møbler, tror jeg, på et lasteplan til en lastebil. Da står liksom Marit et par år yngre, og ser liksom, hvem var den kjekke gutten? Det var Jonas. Det er den kjipeste romanen du kom til å skrive noen gang. Jo, men altså, det er bare, altså, det er liksom for, det er liksom i vår tid da. Mm. Du skal liksom ikke se drømmemannen når han er 13. Og det var der du skulle, ja. Det er litt den der, det er denne med Marit, ikke sant? Så du leser henne, og, så det, og det er jo sånn Støre, ikke sant? Altså, han er jo, Giske er jo åpenbart en dårlig ektemann. Mm. Ikke sant? Altså, han, gitt at det her, Haddy har liksom vært utsatt for mye. Mm. Men liksom, Støre er jo en perfekt ektemann, tenker jeg. Ikke sant? Og det er litt den der, men han mangler, hadde han bare hatt litt humor. Ikke sant? Men det er, hva da, rundt sin egen MeToo-prosess? Rundt seg selv, ikke sant? Men Giske har jo heller ikke noe særlig humor. Nei, han har faktisk ikke det. Giske er jo en, og det er jo kanskje det som er, altså, der ser du sånn Trygve Slagsvold Vedum. Han er vel eneste av de norske partilederne nå som har humor. Og selvironi. Ja, det er sånn helt, kanskje Erna Solberg bitt litt i grann. Mhm. Ja, det er, men det er det også på en måte kanskje liksom, som adder på toppen av det MeToo-greiet med Trond Giske, at han er, du får liksom den ålen du aldri får helt grepet på. Han er bare så utrolig flink til å snakke seg ut av ting, da. Og snakke liksom på en måte, bruke volym og ord til å komme seg vrine av ting. Men det var en ting jeg tenkte på når han lå liksom på bunnen, da. Det er tilbake til dramaturgien, det synes jeg synes det her er fint, fordi du vet jo sånne heltehistorier hvor liksom de kommer. Det er så mange heltefilmer som heter Rise, ikke sant? Batman Rise Again, og så videre. Og jeg tenkte sånn, nå er sånn Trond Giske på bunn, nå begynner fortellingen om Trond Giske sin oppstandelse igjen, da, sin Rise, på en måte her. Og når du har liksom på en måte alle kortene ligger på bordet, prosessen er ferdig, da har du egentlig ikke noe mer å tape, eller du har liksom ikke noe mer på en måte du kan bli tatt på. Ja. Så da har du egentlig liksom fritt leide da, i tiden frem, for du har liksom på en måte sona din, skal vi si, moralske, politiske dom, og da tenkte jeg at nå er bare kysten klar for liksom hans tur til politikken, da. Og så kommer det her bar vulkan-greiene. Ikke sant? Bare ut av det blå, liksom. Og da tenkte jo alle sånn der, jeg tenkte jo at det der var, og det passer jo inn, for at det du tenker nå med Trond Giske er at vel er Haddy fantastisk. Og han bør elske Haddy. Men hvor lenge klarer han å kontrollere seg? Det var jo bare Vulkan. Nå sprekker han, ikke sant? Han er som en, han er alkoholikeren som, som plutselig så er han, det er mer narkomane liksom. Så. Ja, alene med boksen. Og da går han berserk, ikke sant? Ja. Så det er jo det som kan falle Giske, som kan liksom, hvis man skal være stygg da, så kan man tenke meg at Trond Giske er sikkert nå blitt en storforbruker av nettporno. Mm. At før så gikk han liksom ut og fant liksom Kiki og sjekke og flørte og prøve seg, mens nå driver Trond Giske og runder Pornhub, og Haddy synes det er helt dårlig, fordi at da får han liksom utløp der. Ja, det er en interessant teori. Ja, det er bare, du kan ringe Haddy og spørre om det stemmer. Ja, det skal vi, jeg kan invitere en til å prate her, det er sikkert kjempefølgelig å prate om.